Ja, folkens, nå er helvete løs. Jeg står nå midt i bakken, bratteste bakken her. Jeg er på vei opp til Skarvefjell. Skurvefjell, eller hva faen det heter. Akkurat nå så kjenner jeg at dette er helvete løs. Det er jævlig bratt. Jeg er sikker på at hvis jeg hadde trynet, så hadde jeg ramlet hele veien ned der. Så hadde jeg mulighet til å stoppe. Ikke sjans i havet. Ikke sjans. Men det er fantastico. Oppå der oppe går turkameraten min. Han er litt lei av meg nå, tror jeg. Han bare går. Thomas, han er min svoger. Han var min svoger. Jeg er ikke sikker på om han er det lenger når vi kommer frem. For han dro meg med på den turen. Men det er veldig, det er veldig fint. Veldig deilig. Det er borte. Bor gutten. Gutten og kona. Og hans barn. Espen og Morten og alle barnebarna hans er på tur nå, tenker jeg, der borte. Det er veldig fint. Så, det er et fint land vi bor i. Maskinen, det skulle være så jævlig bratt. Jeg mener, jeg trodde liksom ikke at det skulle være mulig å være så bratt. Her borte er Hemsedal. Det er dit vi skal nå. Bare vi får samlet oss her. Kommet oppover disse bakkene. Skal bare opp på toppen her, så er det fort ned. Det eneste problemet her er at jeg kjenner jo ikke beina mine. Antageligvis når jeg kommer på toppen. Det har gått veldig fint til nå, men nå sier beina at nå har jeg i hvert fall 5 minutter. Og så har jeg med en overraskelse til Thomas når jeg kommer opp på toppen. Det er en pils. Han vet ikke om det. Han kommer til å bli jævlig glad. Og det gjør jeg også. Dette er Jakob Rolland på vei på sin første topptur på mange, mange år. I ferd med å gå på en smell, en toppulssmell. Men dette skal gå bra, vi skal komme oss gjennom. Stemningen er god, veldig god. Slutt fra Skurvefjell, på vei opp til Skurvefjell. Og håper vi ses etterpå nede i dalen til en liten pils eller to til. Adjø!